Kjetil, oppsummer de her 90 minutterne vi har sett her. Egentlig så er jeg veldig fornøyd helt til 2-1. Da gjør vi mye rart siste kvarter. Vi spiller lite rutinert, for å si sånn. Vi slår bort ballen, vi blir stående lav. Han kan få begynne å slå langt igjen mot to spisser med en mann mindre, og det blir dueller, og de får noen dødballer. Det er klart, da lever jo det når ikke vi er kald nok og smart nok til å spille det. Men frem til 2-1 så skaper vi sjanser jevnt og trutt. Vi er det første laget som har skapt over to siffra sjanser på HamKam. Så sånn sett så er jo uttellingen alt for lav. Og det er enorme sjanser vi brenner. Tverliggeren, stanga utenfor, alene med keeper. Skyte over Sam der alene. Ja. Så det blir jo litt to ansikt i dag også. 75 rimelig gode minutt. Og så et hektisk rotet det siste kvarter med en mann mer og du leder 2-1. Ganske mange sjanser før 1-0, og så ganske mange sjanser selv om de skårer til 1-1. Tenkte du etter hvert at det var litt sånn utgjort i dag? At det brint så mye at vi... Nei, men for det første så har jeg trent det laget på andre siden, så jeg vet at de har en enorm steieremne. De er sterke, de er gode til å forsvare seg, og de kommer fort fremover, og de har spillere som kan gjøre ting, vinne en viktig duell. Skuddet til Lønstad Onstrø er klasseskåring, selv om det er liksom det eneste gang de er inne i 16-meteren var i første gang. Det var litt farlig. Og det føltes veldig tøft og tungt å gå inn til pause med 1-1. Men det er jo sånn fotballen er. Du må score på sjansene dine, og så må du gi bort minst mulig. Så tre poeng, og så er det ting å forbedre. Det er en lagseier, men det er mange så ekstra på om Kasper Tengstedt i dag. Hva synes du han leverer når han spiller og mange sjanser? Jeg er veldig fornøyd med han. Vi var veldig trygge på han, at han vil passe inn hos oss. Og i dag er han et godt bevis på det. Smart, gjør nesten ikke en feil ut. Han mister ikke en ball, tror jeg, og har et godt blikk for spillet. Så det der er en meget god signering. Nå skal ikke skuten for høyt opp i skyene for tidlig, men vi er godt fornøyd med han. Tre på rad. Hvordan skal det toget rulle videre? Ja, nå er det å jakte en fjerde. Nå er det trening i morgen og gå gjennom kampen, og så er det fri på mandagen. Og sørge for at vi har en god treningsuke, og så klinke til igjen mot Sandefjord på fredagen, er det vel.